Takk, president. I tillegg til statsbudsjettet så foreslås hele post 164-73 sårbare grupper avviklet, og midlene på 299,4 millioner kroner blir altså flyttet til post 170 sivilsamfunn og benyttes, som det heter i anførselstegn, i dialog med sivilsamfunnet, anførselstegn slutt. Den videre fordelingen av midlene er altså ikke avklart. Hva var begrunnelsen for denne omdisponeringen? Statsråd Kristiansen Tvinnereim. President, regjeringen har store ambisjoner i utviklingspolitikken. Vi skal bekjempe fattigdom og forbedre samfunn. Og vi skal videreføre mye av det beste som tidligere regjeringer har gjort før oss, og i tillegg utløse ny energi der hvor resultatene kan bli størst. Framgang på satsingsområder som klimatilpassing, matsikkerhet og fornybar energi vil kunne skape framskritt også på andre områder. Derfor har vi nettopp foreslått å bruke 500 millioner kroner mer på matsikkerhet og klimasmart landbruk, og ytterligere en halv milliard kroner for å sikre de fattigste tilgang til ny energi, fornybar energi. For det er fortsatt dem utviklingspolitikken handler om, de fattigste, de mest sårbare. Det er fortsatt ofre for barnearbeid og tvangsekteskap og personer med funksjonsnedsettelser og alle de andre utsatte sårbare gruppene det skal handle om. Spørsmålet er hvordan vi best treffer de tiltakene som gjør det mulig å få dem ut av fattigdom. Jeg tror vi når dem best gjennom en framtidsrettet utviklingspolitikk som bidrar til positiv samfunnsendring og som styrker våre partners evne til å vokse av egen kraft. Gjennom en politikk hvor vi jobber for å endre strukturer for å få til varige endringer. En politikk hvor vi fremmer demokrati, kvinners deltakelse, økonomisk likhet, anstendig arbeidsliv og god helse, fordi de er selvfølgelige rettigheter og skaper muligheter for utvikling. Det er for å sikre en slik helhetlig tilnærming, snarere enn enkelttiltak overfor enkeltgrupper i enkeltland, at budsjettposten for sårbare grupper foreslås avviklet. Dette frigjør også midler til regjeringens hovedprioriteringer. Alle inngåtte avtaler og forpliktelser knyttet til budsjettposten som avvikles skal bli overholdt. Vi skal fortsatt arbeide mot moderne slaveri. Norge skal fortsatt være vertskap for Global Disability Summit i februar og holde inkludering høyt på dagsordenen. President, disse tiltakene står og faller ikke med hvilken budsjettpost de teknisk sett er tilknyttet. Nå går vi inn i en tett dialog med frivillige organisasjoner som er øyne og ører og viktige iverksetter i bistanden om hvordan midlene våre best kan føre til mulige gode ringvirkninger og resultater, slik at veksten kommer nedenfra. Skøy. Ja, takk, president. Jeg får fortsatt ikke helt tak i begrunnelsen, annet enn at man skal vanne ut og føre ting over på klima og miljø. Men la meg spørre, i tilleggsproposisjon forklarer altså regjeringen at hele posten for sårbare grupper skal avvikles, men at en mindre del skal omdisponeres til andre poster for å oppfylle målet om å hjelpe sårbare grupper. På hvilken måte, president, mener statsråden at en oppstykking og omdisponering vil komme sårbare grupper til gode? Statsråd Kristiansen Tvinnereim. President, det er riktig at budsjettlinjen kalt sårbare grupper, som ble opprettet av min forgjenger, avvikles. Alle avtaler som er inngått under posten videreføres på andre budsjettposter. Avtaler med sivilsamfunnet flyttes over på posten for sivilsamfunn, hvor vi mener det mer naturlig hører hjemme, også for å skape en bedre oversikt over regjeringens satsinger. Jeg vil bare understreke at dette innebærer ingen nedprioritet av eksisterende initiativer. Skøy. Ja, takk, president. La meg følge opp med følgende spørsmål, nemlig at regjeringen foretar, slik Høyre og jeg ser det, med noen bemerkelsesverdige på utviklingsbudsjettet. Regjeringen foreslår et stort kutt på 0,5 milliard til nødhjelp og 200 millioner til verdens matvareprogram, og kanskje mest dramatisk av alt, et voldsomt kutt på 662 millioner kroner til utdanning. Felles for alle disse kuttene, president, er at sårbare grupper rammes, og at bistanden vris vekk fra de som trenger det mest. Hvordan kan regjeringen forsvare en slik omlegging? Statsråd Kristiansen Tvinnereim.
President, som jeg redegjorde for i mitt første innlegg, så vrir regjeringen innsatsen i bistanden inn mot områder hvor vi vet at dette kan skape positive ringvirkninger og varige samfunnsendringer. Derfor er blant annet klimatilpassing og matsikkerhet løftet høyt. Sårbare grupper er ikke man kan ikke, det finnes ikke noe hevd på hva som kan defineres som en sårbar gruppe. Derfor vil jeg understreke at all vår bistand går til de fattigste, de sårbare, men vi har en annen, og jeg mener mer hensiktsmessig innretning på vår bistand.